Her er det en stålkoffert. Hva er i kofferten? Raskest riktig gjett vinner. Tiden starter nå! Men da kan jeg bare åpne. Den er låst. For det dette som er i kofferten? At den er liksom, for den er låst. Raskest riktig gjett. Her er det jo snakk om bare å gjette riktig. Oi, det står noe her. Det var en gang fem deltakere som skulle vinne kongen. Atles gunst, sju ganger heia dem. Du, vent da. Se at det er en kodelås på dette greiene her. En gang fem. Det er fem. Sju ganger heia dem. Fem ganger sju. En, fem, sju. Koden til den er en, fem, sju. Da prøver jeg å åpne den her. En, fem, sju. Sju ganger heia dem. Nei, men jeg kjenner igjen formen. Det var en gang, og så er det alltid 80-tall. Det er noe eventyr her, ja. Ja, og det er rebus. Det er jo litt gøy, da. Bord minus rød, så bo, do, minus o, bod, boden. Bod, en. Det er ikke noe... Nei, altså jeg ser et eple pluss et tre. Denne var ikke lett. Epletre. Epletre, sju. Der! Pose pluss minus e. T minus e. Post. Kasse. Nei, faen, det er epletre her. Det er jo faen mye epler her, da. Epletre, syv. Jeg kan ta syv epler, da. Kanskje det er det som er inne i kofferten, skal jeg til å si nå. Epletre? Ja. Sånn var det sju epler. Ja, da var det sju epler i kofferten da, kanskje. Men hvorfor disse tallene? Jeg skjønner ingenting! Sju ganger fem. Du dreit i eplene. Kokosnøtt minus kosnøtt. Ko. Altså tornado minus nado. Kontoret. Kokos. Kos. Kosen. Kos. Tor. E-T. Kokosnøtt minus kosnøtt. Ko. Enig? Ja. Nøtt minus ett. Hem. Ja. Hva har du da? Jeg vet ikke. Kon. Tor. Kontor. Kon. Kontoret. Kontoret. Ja. Oi! Hvem er du? En, fem, sju. En pil? Vi? Hva fader, helvete. Skjønte det. Jeg tror det er et glass rødvin. Et vinglass som har inneholdt rødvin. Og da er det noe tall som ligger ved her. 751. Et hint? Det er ikke noe hint. Det er et tall. Ja. Altså, 157 står det her. Her står det 751. Så inni her befinner det seg tallene. 751. Jeg får ikke lov å åpne. Jo, det kan jeg vel. Hva står det i brevet? Gjett! Det står ikke noe med åpning. Jeg skal se om jeg finner noe verktøy. Ja. Nei. Skal man ikke holde sånn da? Og så skal den dette ut. Det gjør den ikke. Hva? Hvorfor er du sånn? Nei, feil vei. Ok, da kjører vi.
Det et tomt glass med vin. Det et tomt glass med vin. Jeg gjetter ut fra det jeg ser, og observerer og smaker, at det var et glass med rød vin i kofferten. Takk for meg. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!